Tre dårlige renters der. Er det et kjempestart av Steffen Aas med denne enserien? Men så kommer Turus med Marte Bekk og en mål som skal finne den her. Og så kommer det her. Og her er det styrt av borte. Og så blir det en annen serien. Og er det en annen vei som vi får der. Det er storfesten. Og hva er det som har fått seg sammen? Legger seg bare etter hverandre. Ingebrigt Eidsmo bryter og kjører Liksvåta med en fiktering på Mennig i Morgjøl. Dere styrter inn i hensforsvingen nok en gang. Og Turus har pakket panseret foran Vilsen. Vi får ta pakket av Turingen på høyre der. Ja, ingen som velger å gå på Turingen. Nei, som har Solbakken med Jakobsen. Nei, det er et stor eksempel på restriktet i Ulfaksona. Her er noe senere kan ta på seg og lære å se hvordan det gjør av restriktet i Ulfaksona. Hvem kommer over til? Adrian Tveito har vært jaktene ut på rundt. Eskild Turi kommer i et panikasangrepp. Da får vi med dere her. Åh, åh, åh! Det er en del av familien trengte der. Det er en del av familien trengte. Turi, ja, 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 helt action-mann, Eskild Turus. Da får vi en ny bra avteller av Turus. Ja, der går Solbakken i alternativen. Han vil ha om han har gjort det ferdig. Han har jo sett i speilet at resten av konkurrenten ikke er inn. Ja, nå ga han det panseret på hele kroppen her. Så kommer Asker kjøle på panseret, så det flyr vekk da. Ja, da har han rett av vei til Solbakken kommer. Solbakken tar flanken. Da er resten. Eskild Turus kjører. Men det er framme da. Asker og Jakobsen gikk. Bare greit om kjører på Turus. Ja. Ja, bilen til Tveito går ikke som det skal da. Han har gjort en kjempejobb i helga. Adrian Tveito. Det er Asker og Jakobsen har tatt alternativt da. Og kommer ut igjen i Karabense. Solbakken har ikke greit å hente noe inn på godest Jakobsen. Ja. Vi skal ha en runde igjen. Han skrev oss Jakobsen på Nordruva da i Petersen svartkule sammen 900. Adrian Solbakken greier liksom ikke å holde noe særlig nærmere. Gjør ikke det. Ja, ja, ja. Det er jo snart på sikkert i Hetsland. Det er kun tekniske problemer som kan prate med ham, men seieren her. Ja. Opprykket til dagens B-finale. Det er sånn strekk i den her til deg. Ja, Solbakken har ikke gitt opp på mer enn det, men... Nei, det er ikke så mye hente. Men målflagget egger ute, Tom, og Solbakken har det. Den som vinner dagens D-finaler, nei, C-finaler, unnskyld. Hans Kleber Jakobsen på Nordruva.